Velkommen til min videoblogg. Jeg har presset her om til Elias Bekkvolds videoblogg. Tralalalala, oi, oi. Jeg har gjort noe galt. Jeg har gjort noe galt. Hør hva jeg sier. Jeg har gjort noe galt. Nei, jeg vil ikke si hva jeg har gjort. Hva har jeg gjort? Jeg har drept noen. Jeg har drept noen. Hvem da? Søstra mi, Ann-Therese. Søstra mi, Ann-Therese. Hva skal jeg si til mamma? Hva skal jeg si til pappa? Jeg må ljuge. Og jeg som hater å ljuge. Jeg hater å ljuge. Jeg kan si at det var naboen. Naboen som gjorde det. Det var naboen. Det var naboen som gjorde det. Det var naboen som gjorde det, hva faen? Det var naboen. Jeg har drept noen.